Skal gå ut og se på den her steilkysten. Mange pussige steiner her, for så vidt. Hva dette for noe, liksom? Jeg synes en hjerne. Tja, du får alltid å rote rundt på steder der du ikke skal være. Finn mysterier og ledetråd. Hvorfor kan ikke du bare være en vanlig turist? Ikke for å reke rundt på forbudt område. Tja, jeg kom til Tyskland. Skulle egentlig drive med turisme, men det var bare søppel og dystopi. Det var en ny tid, men allikevel var det mange som ikke hadde skjønt det. Som levde i det vi kaller ei frisert virkelighet. Folk som kikket engstelig gjennom sjalusien og forsikret seg om at alt som før. De fossiler, og hjemmet deres et utstillingsvindu til en trygg tilværelse. Du kan se inn i det, nesten som i en barnebok. Men før du vet ordet av det, lukkes boka, og huset styrter i avgrunn. Og så sitter du der, uten tak over hodet. All skatten du har betalt gikk med til å finansiere lockdown. Jeg var og kjøpte meg en hamburger, ikke sant? Men da jeg kom ut og så han som lå ved veggen, så fikk jeg ondt i magen. Jeg hadde jo et hjem. La gå at de som har puddel og velfrisert hekk kaller meg hjemløs. Men jeg ikke så hjemløs. Fossilerte samfunnsstrukturer. Ting som først gror feil, og så gror fast. Ja, perfekt. Det ble så fryktelig i Lübeck, så jeg måtte søke tilflukt på landet, og her har jeg tenkt å være, i alle fall et par netter, for å slappe helt av. Og få utgitt episode 1. Hæ? Episode 1? Se båten. Kein Durchgang. Her skal man ut og se på tysk natur, så blir man møtt med dette. En militærbase, men jeg fant et hold i hekken. Jeg kom meg inn under piggtråden. Hva de vil skjule her? Det mulig det en idyll her, men det cirka 500 millioner, kanskje 1 milliard, bittesmå, ekle fluer her, som man driver og sluker og puster i nesa. Det veldig ubehagelig, og det veldig mange. Jeg hadde på følelsen at jeg var på et sted jeg ikke hadde lov til å være. Det var noen rare greier, det der jeg så på det forbutte området. Så etterpå måtte jeg dra ut til turistspotten for å skaffe meg et alibi og være normal, være clean, ha en barnevogn. Du driver og trespasser, trenger deg inn på forbudt område. Hva det du tror du driver på med? Jeg bare lurer på hva det jeg har sett, hva det var for noe egentlig, og om det hadde noe med meg å gjøre. Jeg hadde hodet fullt av tanker. Hadde noen sett at jeg gikk ned dit? Var jeg blitt observert? Mens jeg var ute på steilkysten, i lag med alle de andre turistene, og late som jeg også var turist, så visste jeg at jeg ikke var her for å se på kysten. Jeg her for å få et alibi. Alibi. Jeg klatret ned der. Det sånn tau der, metalltau. Jeg tror ikke det kan komme seg opp der. Det tror jeg ikke. Mange pussige steiner her, for så vidt. Vi kjenner til i nord. Kanskje det bare noen sånne alger å se på dem. Det ser så rar ut. Det ser så gammel ut. Det ser litt ut som skjelett og bein. Jeg følte meg som jeg vasset rundt i knuste drømmer. Det var som å gå i en massegrav. Ikke kom her og si at jeg har funnet et oldtidsminne på den steinen der. Hva dette for noe, liksom? Jeg synes det en hjerne. Eller en labyrintspiral. Jeg minnes en sånn labyrint i Danmark ved portalen til det indre Jylland. Du har også en slags spirallabyrint og en akustisk do. Akustisk spiral.
en labyrintspiral. Jeg husker jeg spurte meg selv om spiralen kunne ha noe å gjøre med den der slangen. Den fossilerte labyrinten var jo ikke så ulik. Også slangen kveila seg sammen og lå urørlig som en stein. Og når tida inne, så kastet han skinnet og regenererer. An ancient secret, concealed within 1,000 years of darkness. Some creepy truths of old. Didn't know at first where to begin, nor where to end. My mind was trapped within this circle. At det noe magisk, det burde det ikke være noe tvil om. Men hva det betyr, det vet jeg ikke. Det der bare tøv. Den har ikke noe med deg å gjøre. Du må slutte å gå i ring og slutte å tenke på den der slangen. Ok, jeg må vekk herifra. Øyeblikkelig. Jeg må kjøre av gårde, jeg må stikke av. Livet ubehagelig, og det vanskelig å forstå. Jeg kunne ha trengt en dyptpløyende session med en sprek spåkone. Jeg fant en gammel, i grunnen fossilert campingplass. Det var som å bli zappet tilbake til 70-tallet. Det er ting som tyder på at det er folk her. Men det er ikke noe innheba å se. Det er ikke noe eier her. Yes, jeg har kommet på en campingplass fra DDR-tida. Den har ikke endret seg siden den tida. Først det her fossilmysteriet, og så denne fossilerte plassen. Jeg er på følelsen at ting begynner å ta overhånd. Spesiell campingplass. Men jeg trives her. Det er akkurat min stil. Synes jeg militærbrakke. Jeg drev nå og lette etter han der eieren, men jeg fant han ikke. Jeg synes han virket som en sympatisk fyr, siden han ikke tok imot kortbetaling. Sikkert en frihetskjemper av en eller annen type. Til slutt spurte jeg meg selv om han i det hele tatt var iblant oss. Campingplassen syntes å drives av seg selv. Kanskje fantes det ikke noe eier. Kanskje det er en talento som er begravd der. Frokosten i dag. Kaffe og røkt kveite som jeg har fått fra han som driver denne campingplassen. Han stod og røkte kveite der nede. Det var det han gjorde, mens telefonen gikk i ett. Han hadde jo sitt å drive på med, og folk kom jo uansett til campingen. Denne byen her får støtte fra den europeiske unionen, så den kan bli utviklet. Og det synes jeg passer, ikke sant? De kunne ha gjort noe på den der campingplassen også, kanskje. Og hva skal de gjøre for noe? Jo, de skal skifte ut gatelysene til LED-lys. Altså, LED-lys. Det er ganske mye annet jeg ville gjort i denne byen før jeg hadde tenkt på de her LED-lysene. Stikkord campingplass. Kanskje EU skulle ha skutt inn et par euro her også. Og når alt endelig er overstått og du er ferdig på campingen og kjører ut, så får du denne hilsningen. Fuck you. Ja, det er sånne ting som jeg ville ha brukt pengene på å fikse opp. Altså, de kan jo ha så mange LED-lys de bare vil hvis du får en sånn her hilsning når du kjører vekk fra en campingplass. Det er fortsatt pandemi her. Det fortalte også naboen min om. De hadde fått den 4. boosterinjeksjonen nå nettopp, og de er fortsatt redd for å bli smittet. Ja, det er helt utrolig standard her, og derfor har jeg valgt denne plassen her. Hvor ellers finner man sånn her stil? Så man kan nesten bli det man kaller for en nostalgiker. Det betyr at man er en nostalgiker for sånn som det var i gamle Øst-Tyskland. Jeg er egentlig så skjetten at jeg ikke burde ha det med på film. Det ser fresh ut, men det er bare på utsida, skal jeg si. Nei, det blir feil. I dag hadde jeg den rareste opplevelsen jeg har hatt til nå på denne turen. For første gang fant jeg en kirke som ikke var låst.
ei eldgammel kirke. Det var som ei dør ble åpnet i sinnet mitt. Den stilte spørsmålstegn ved mitt gamle jeg. Var tida kommet for å rokke ved det fossilerte selvbildet jeg hadde stivnet fast i? Ei forlatt kirke i en forfalt by, og så var det allerede noen som ventet på meg der inne. Jeg hadde en date med min egen skygge. Når jeg kom tilbake hit, så spurte jeg naboen min, har du hørt om noen bobilmunker før? Hun ba, nei, aldri hørt om. Det finnes ikke bobilmunker. Jeg har aldri hørt om en bobilmunk før.